Ok, så han har drukket siden han våkna. Det blir spennende. No! Cheerios! Jeg håper Viking rekker det, ass. De gjør ikke det. Hei, vloggen! Fokus Trondheim, eller? Hei! Hvor da? Endelig med hometown, Trondheim. Jeg har overgått meg selv, jeg. Hvor mange er du dyr? Seks. I nabbe? Seks stykk? Ja. Nei. Du kan ikke ha seks, så det er én. Men da tar du én slurk som én shot, da. Ja, Nordtug, han henger alltid etter, og så tar han på slutten. Det var saft, det. Vi har lagt mange vlogs før. Ingen blir som denne. Du skal overgå Stavheim-vloggen, du skal overgå August. Du skal overgå. Ja, du skal overgå alt. 200 000 i Italia. Ingen tenker på det engang. Vi skal til Trondheim! Hvis du drikker nok, så tror du er i Italia hvis du er i Trondheim. Å nei, vi må drikke nok. Å nei! Gul eller grønn? Gul, takk. Faen, det er sterkt, ass. Jeg er tom. Takk. Jeg er tom. Hallo, hei. Må du feire at det er 1. september? Ja, fordi 1. september betyr... Til 19 dager til bursdagen min. Ok, skål. Skål. Nei. Jeg kjente så godt med fly, i hvert fall det er nå. Har du noen gang sett noen som har chugga en rulletrapp? Skal vi bli med på Statsnorsen? Ok, så nå. Jeg bestiller en flybillett her nå, så du kan bli med igjen. Nei. Jo, jeg bestiller en nå. For nå må jeg ha med meg kameramann på Statsnorsen, for vi må chugge. Få check in nå. Check in. Da skal du inn først. Hei. Ok, da se. God tur. Da ser jeg min. Samfunnskvinn. Du liker øl? Dobbel. Ok, oi. Det er sånn som venner. Sjukk. Jeg tror de var frøst. Skal vi se hva det var. Sjukk det. Det var ikke god der. Er det din? Nei. Er det han duden sin? Sjukk. Ja, bra, den andre enn sin. Ok. Det er mulig. Oi! Jeg mener at dette er et av de tristeste rommene vi har. Det er en gave her. Det er en boks. En boks! Og vi har fått en green rehab! En rehab kaffekopp. Det eneste vi har fått som faktisk har en funksjon. Fyllet med min 8. enhet for i dag. Det er planen nå. Det er bra. Komfort Trondheim. Hyggelig med beskjed. Hyggelig med kort. Men det er trist her, altså. Hadde gjort noe med rommene. Hadde det. Jeg sa at Viken skal få lov til å bli med på slutten av Cream i morgen. Med han basketkaren eller jenta. Simon! Kast han ut! Det blir så jævlig lettis hvis vi er sånn, nei. Kan vi kødde med det? Vi kan... Nei. Jo, vi... Jo, bare prank. Jeg kødde at han ikke får lov. Ja. Nei, det er svært, du. Det er eneste det ikke. Ja. Jeg får bare litt bak i seg. Akkurat vei så. Åja, ok. Og så inni. Ja. Hei. Hva gjør du da? Nei. Kom an. Vi er på festningen! Det er helt sykt der, ass! Litt som av spåne, bror! Selv om folk er slitsomme,
Så det er kan vi faktisk... Åh, det er hyggelig! Og vi kan faktisk gå her! Ja! Henrik Viken kan ikke gå her. Nei. David Moker kan ikke gå her. Kevin Lund kan ikke gå her. Carpe Diem kan ikke gå her. Alla Bålin! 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 Jeg er ikke så glad i bilder, sorry. Oi, jeg er ikke så glad i bilder, sorry. Nei, hei. Hei. Kan du sette den? Ja, for at dere har, ok. Jeg liker å sette noen Lasse Fiks. Det er Fors. Fors! Er det Fors? Ok, helt ærlig, etter jeg sa det i sted, tar du sånn halvveis tilbake, men det er bedre enn det kunne vært. Åh! Skal jeg si det beste måten å viste på? Du ser når det er en ambulanse eller politi på festivalen. Du ser bare en jenta som bare triller seg bort til ambulansen, så sier du, hva skjer? Er du bra med deg, eller? Og jeg sånn, nei. Ja, men la meg ta valg på det. Ja, så bare bang, bang! Straight to the hotel! Dette er til alle innstillet der, hvis ingenting er godt, så kan du i hvert fall gjøre det. Du kan i hvert fall teste ambulanseristen. Festning i dag nummer 1. Hør på kabana vår i hele dag, sitte sjukt på. Vi bare skal fucking spille på 18.000 mennesker. Let's fucking go! Let's go! Ride or die for me squad, yeah, hello. Ass man so fat, yeah, then I look at you some a piece of jello. Type of bitches hit for me, man, them hella coke, don't put the shit so pale. Feel good tonight, I shot teasy, pass of that bitches call it lay up. Ok, sånn sitter jeg her med lys stemme. Det har vært en lang dag. Akkurat nå er jeg på tide, altså. Ja, jeg får seg tullebokser på. Vet du hva? Not all heroes wear capes. Jeg var tøft meg for de som er kjære. Ja. Ta taxien, eller? Nei, vi går. Det er sikkert luft. Gå! Hva skal jeg vaske? Hva som er sprang? Ja. Hvor kom det ifra? Herre, jeg er så vanger. Nei, vi har tåret. Også, det er jævlig fett, ass. Ja, men ikke. Tross det ligger. Festen. Let's go. Lysekose, det er en ny dag, nye muligheter. Det er spilledag på festningen her i Trondheim. Så skal vi joine Henrik Viken på Frosta Brygge. Han har ordnet ribb, han har ordnet bip, og vi skal spise litt. Let's go! And good morning. I'm ready. Courtesy of Henrik Viken. Fy faen. Da tror jeg faktisk jeg spyr. Ja, det er jo det som jeg mener. Det er jo det flannet sett, ja. Chicken. Kjøra på. Kjøra på. Toget stopper ikke her. Det er maraton. Løp med deg. Ja. Ta av deg. Du tar av deg. Jeg begynner med det. Jeg vil stoppe. Det er sånn der stift greie som de gjør. Alle folk har stoffet et pinje. Vi har brynset. Hei! Tusen takk. Så hyggelig. Ja, da var jeg så fint for livet. Ikke si noe nasty. Og drapa. Vent, Hage. Det er min søster! Åh, det er hvem da, familie! Hva skjedde på halsen til huset? Hæ? Hva skjedde på halsen? Kanskje ikke ta det for av familien? Knenge? Nå ser vi kan ta det ikke for av familien. Men, kom inn. Bro, hva skjedde med halsen din? Bro. Jeg trodde ingen så det. Jeg prøvde å sminke over det. Det fikk ikke. Du burde spørre DJ Bolle. Han sminker så fint. Ok. Det er så ille. Ok, da må du alltid filme for høyre siden. Bro, jeg skal på scenen nå. Nei. Fjern kameraet ut. Jeg har ikke tatt noe bilde. Vi går. Nei. Jeg går. Kom. Men hva skjedde? Hva skjedde? Vi går. Ta buksene. Det var galt. Kynisk en jævla hore, ass. Det er faen meg kun for at jeg vet at jeg skal på scenen min, ass. Du kan ikke være på scenen nå, da. Hallo! Sølvdett, gulerot og sellerirot. Sellerirot. Åh, det var skjer. Hei,
altså. Det føles som vi er i Squid Game eller noe sånt der. Faen det. Vi skal dreie for andre. Ann med hva da? Ann med grønnsaker. Å fy faen, se på det kjøttet der. Dette er scenen. Ja, nå er det dusjer. Det er scenen? Ja. Ok, dette er bak. Du er klar? Ok, ja. Du står der. Så har du alltid en kameramann som står sånn, okay, ja, når du skal på. Jeg er stage manager, du skal alltid høre på stage manager. Det var det gøy, så har du noe. Ok, nei, ikke da. Er dere klare for Henrik Viken? Henrik. Hva sier du? At hvis du blir mer full, så kan det ene de bare sier sånn, du må passe på. Eller kanskje det ikke er mulig liksom, jeg vet ikke hvor strenge de er. Men hvis du blir drita. Ok, men jeg får en pust. Hvis stage manager sier nei, så er det nei liksom. Vi må gå! I dag skal jeg miste helikopterdommen! Nå skal vi tilbake til festningen. Liten taxi på hjørnet her, borti der. Spis på Frøstad brygge, helt nydelig. Masse fine folk, masse god mat. Alkohol. Hei! Skal vi bare rive hele festningen nå i kveld. Ut på klubben, fire fine. Ting skjer, ting skjer. DJ, du må komme hit. Se her. Ja. Vi har en sambuka her. Ja. Ikke sant? Men vi tenkte at det er festningen, og det er ikke nok med én flaske sambuka! Ja! Ja! En til meg på scenen! En her! Den er bare min, ikke sant? Er det bare min? Bare din. Start nå! Oi! Oi! Vær så god. Kan vi kødde det? Vi kødde. Nei, nei, nei. Jo, vi... Jo, bare prank. Jeg kødde at han ikke får lov. Ja. Du snakket om showet hos deg. Bare at jeg er litt usikker på Cream. Egentlig. Det er det eneste. Nei, det passer liksom. Hæ? Og det passer bare. Jeg vet ikke hvordan det fungerer helt dette. Bare kanskje ikke er noe på fest. Den største festivalen, kanskje. Nei, det er svært, jo. Det er det eneste jeg tenker. Ja. Jeg får bare litt på hvordan vi ser. Jeg vet ikke. Jeg har ikke peiling. Det er dere som bestemmer. Jeg tenker på litt oppå, men jeg tror kanskje det. Ja. Jeg drikker seg for. Ja, det skal vi holde til. Det er ikke noe stress. Skål da. Cheers! Ja. Shots! Shots! Nå skal du bli dritt her. Hvor skal vi bli dritt her? Nei, det er ikke noe stress igjen da. Det var jo jævlig lett, jeg synes det var hardt. Det er ikke problem. Ja, puss. Henrik. Så klart skal du ta scenen. Prank! Let's go! Ja! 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 Nå så han igjen av nok***, altså. Er det ikke det? Fuck! Sorry, bro. Bro. Bare tydelig, det var skupå. Det gjorde ikke noe på starten. Bow! Bow! Jeg går fint liksom, det er ikke noe stress. Ok, minner med flest gode minner. Og i dag skal vi bli festninger fullt alle sammen. Festninger fullt! Så jeg vil takke dere for at dere er med. Tusen hjertelig takk for at dere er med. Takk til alle! Jævlig takk! Takk til crew som ikke er her! Takk for crew, kamera og mer. Ok. Jeg vil bare takke... Moskva! Siste show! Siste show! Bare kose deg i dag. Dere er flinke. Dere er faktisk de beste jeg kjenner. Flinke jeg kjenner. Yeah, I'm gonna dance.
lips. Alltid den felles synden med på min tes. So fuck me next, fuck me next, fuck me next. Og du har rappet. Ja, jeg drikker litt for mye. Sover litt for lite. Det blir det samme igjen. Det skjer igjen og igjen. Jeg tømmer hele banen. Jeg klubber og gir faen i køen. Det skjer igjen og igjen. Jeg hopper fra balkongen. Jeg kjenner ikke mer nok her. Man, what the fuck? We're living the best life. We had our own restaurant, we had a helicopter, now we have the have trip. Fortuna. Ok, nå jeg så fucked. Åh, fy faen. Hvis jeg må gjøre kjeve på smarten nå, da. Hei, oi, ha, ja, ha, ja.